renteformel og nåverdi. Vi ønsker å beregne sluttverdien av et beløp som står til forrentning. Og la oss anta at vi setter kapitalen K0 inn i banken. Da vil vi for termin 1 ha K0, og det er K0 som vil gi rente i termin 1. Så la oss finne et uttrykk for renta ved slutten, kapitalen ved slutten av termin 1. Og kalle den for kapital 1 ved slutten av termin 1. Det er jo selvfølgelig K0 som vi setter inn, pluss den renta vi får ved at K0 står inne i den terminen. Så det er det samme som K0 ganger K0 ganger rente. For det er jo K0 som vi får renta av i den første terminen. Så faktoriserer vi det her og satt K0 utenfor. Og får K0 er 1 pluss R. Så ser vi på termin 2. Der har vi kapitalen K1 stående inne i banken. Så det her K1 vi får rente av i termin 2. Så la oss finne et uttrykk for kapitalen vi har i banken ved slutten av termin 2. Og det er K2 lik, det er da kapitalen vi har i banken, K1, pluss denne renta vi får ved at K1 står inne i banken i den terminen. Og det er K1 pluss K1 ganger R, og så faktoriserer vi og får K1 1 pluss R. Men K1, det har vi jo et uttrykk for. Det er jo gitt ved dette uttrykket. Så setter vi det bare inn og får K0 1 pluss R gange, så må vi huske på den faktoren der også, 1 pluss R. Og vi får K0 1 pluss R opphøyd i andre. Med andre ord, ved slutten av termin 2 så har vi kapitalen gitt ved dette uttrykket. Før vi går videre, legg merke til symmetrien at vi har K1, K0, og der har vi da K1, og tilsvarende her, altså vi går ett hakk opp om du vil. La oss se på termin 3. I termin 3 så har vi kapitalen K2 i banken. Altså K0, K1, K2. Og i termin 3 så får vi altså da rente av denne kapitalen. Så ved slutten av termin 3, så har vi da kapitalen K3, det er lik K2 pluss renta vi får av at kapitalen K2 står inne i banken i denne terminen. Og det er K2 pluss K2 ganger rente, faktoriserer vi som før, 1 pluss R. Men nå ser vi da at K2, det har vi jo et uttrykk for her, så vi setter den karen inn her. Og da får vi K0, 1 pluss R i andre, og så må vi huske på den faktoren, 1 pluss R. Og da står vi igjen med K0, 1 pluss R, opphøyd i tredje. Så nå ser vi mønstret, og mønstret er jo at K3 er K0, 1 pluss R i tredje. Så om den der går over til N-terminer, så går den treeren der over til N-terminen. Og det vi har gjort her, det er en motivasjon, ikke en utledning. En motivasjon for å definere det vi kaller renteformelen. Så derfor så definerer vi renteformelen på følgende måte. Renteformelen, altså Kn, eller K0, 1 pluss R, opphøyd i Nt. Så når vi har n der, så har vi også n der. Der K1 er kapitalen etter n-terminer, og K0 er startkapitalen etter 0-terminer om du vil, altså her og nå, nåverdien. R er rente, og n er antall terminer. Så kan vi også løse den formelen her med hensyn på K0 alene. Og det vi gjør da, hvis vi bare skriver opp den formelen her, så kladder vi det her litt nede. Kn er lik K0 1 pluss R opphøyd i Nt. Nå har jeg bare skrevet opp den formelen der en gang til. Og hvis vi nå deler på 1 pluss R i Nt på begge sider, det har vi lov til.
slik at den strykes mot den. Så står vi igjen her at Kn delt på 1 pluss R i Nt er lik K0. Og det her, denne formelen her, det er bare det vi kaller nåverdien. Og det er faktisk definisjonen på nåverdien. Så hvis vi legger begge arka på ett brett, så ser vi det at avstanden derifra til dit er veldig kort. Det eneste vi har gjort er å bare dele på den faktoren. Og da får vi dette uttrykket for nåverdien. Slik at det er et veldig nært sammenheng mellom renteformelen det her, og definisjonen av nåverdien det her. Det her det kalles akkumuleringsfaktoren, og det her kalles diskonteringsfaktoren. La oss ta et lite eksempel. Vi setter inn 1000 kroner i banken, og renta er 6%. Og da er, hva er sluttverdien etter 10 år? Og la oss skrive opp hva vi vet, hva de spør etter. Vi ser her at renta er lik 0,06. Vi ser også at vi setter inn i banken K0 1000 kroner i dag. Det er startkapitalen. Og vi skal finne K10. Jo, men da bruker vi renteformelen. Og renteformelen sier det her. K10 er lik K0 1 pluss R oppe i tiende. Så da får vi K10 er lik, det her vi skal finne, det er lik K0, 1 pluss R opphøyd i tiende, og da setter vi inn tall, altså først formla og så tall, og det var 1000 kroner vi sette inn, gange 1 pluss 0,06 opphøyd i tiende, nok. Og så kan vi sette det her inn i en kalkulator, og da får vi 1790,85 kroner. Med andre ord, hvis 1000 kroner forrentes i 10 år, og renta er 6, så får vi 1790 kroner. Da har vi brukt renteformen. La oss se på et eksempel til, og det er følgende. Du har blitt lovet 10 000 kroner om 5 år. Hva er beløpet i dag? Anta at renta er 5%. Og la oss skrive opp det her litt på matematisk form. Du har blitt lovet 10 000 kroner om 5 år. Det betyr at K5 er lik 10 000 kroner. Og renta, den er 0,05. Og vi har altså at n er lik 5 år. Hva er beløpet i dag? Altså, vi skal finne K0. Jo, men hvis vi skal finne K0, da bruker vi definisjonen på nåverdi. Og det er jo bare Kn delt på den faktoren der. Så da gjør vi det. At K0 er lik K5 delt på 1 pluss R oppe i femte. Og så kan vi sette inn tall. K5, det var 10 000 kroner. Delt på 1 pluss 0,05 oppe i femte. Setter vi inn det i en kalkulator og får 7835 kroner. Så da har vi funnet nåverdien. Dette må vi prøve å forstå, og la oss skrive det her på en måte som gjør at det kanskje er litt enklere å forstå. Med andre ord, 7835 kroner i dag, det er økonomisk sett ekvivalent med å få 10 000 kroner om 5 år. Så dette her er
økonomisk viktig å forstå at 7835 kroner i dag, det har samme økonomiske verdi som 10 000 kroner om 5 år, hvis og bare hvis renta konstant lik 5% i hele den 5-årsperioden. Så dette det her betyr, altså at 7835 kroner i dag, det økonomisk ekvivalent med, dette ekvivalensbil, 10 000 kroner i dag. Så dette ett fett økonomisk sett. Det samme tingen har samme verdi fra et økonomisk synspunkt.